Halloween, folkens. Episode 10 Minecraft. Torstein spiller Minecraft. Trident spiller Minecraft. Jeg er i full gang med å grave ut litt sand, for jeg har også suttet og fiklet litt med designet på... hva skal vi kalle det da? Farmen min, på en måte. Hvordan ting skal skje ut, rett og slett. Jeg tror jeg skal begynne å få nok sand nå. Jeg har lagt ut det siste for før av også. Rett og slett tenkt å jobbe litt med den i dag. Skaffe en bedre layout på den. Få den til å være der jeg vil ha den, rett og slett. Jeg kastet ut et egg også, og den der dukket opp. Må ta plass til veten min der igjen. Jeg vet ikke, det var kanskje noen som hadde merket det i forrige episode. Mellom forrige episode og episoden før det igjen, så hadde jeg en creeper som fulgte etter meg inn i skogen der, og jeg slo til henne et par ganger, og så dukket det opp et skeleton bak et tre og skjøt den, så droppet han den musikdisken her. Så jeg er nesten fristet til å sette i gang en liten musikdiske. Jeg tror jeg har diamonds til det, har jeg ikke det da? Jo da. Vi kan ta en diamond og lage oss en sånn noteblokk-ting. Jeg har forresten smeltet en haug med stonebricks. Jeg tror jeg har kjørt... jeg tror jeg hadde bare 2,5 stack eller noe sånt igjen. Etter forrige runde, holdt på å si. Så jeg smeltet meg 16 stacks til. Tok en god del kull, for å si det sånn. Men nå har jeg i hvert fall en god del her da. Jeg skal bruke det jo i bygginga, tenkte jeg. Av farmen, holdt på å si. Så har jeg skaffet en del sand. Jeg tror jeg har i hvert fall nok til å begynne med her. Dem trenger jeg vel ikke. Ups. Det var du som var ved en der, ja. Ok, greit. Vi skal lage oss sandstone. Jeg tror egentlig jeg burde ha vært borte og ba om, ja, det blir bare 2 stacks det, ja. Da har jeg nok ikke nok til det jeg skal holde på med. Men jeg skal også ha dem om til smooth. Men da får jeg for like mye av det. Fint. Så har jeg hogget litt ved imens. Ikke mye ved da, men litt grann i hvert fall. Sånn. Så gjør om det til en stack med sånn der. Så lager vi oss en jukebox. Jeg håper ikke den oppskriften forandrer på noe. Nei, i tilfellet i så fall så hadde jeg klebba meg ut skikkelig her nå. Hvor skal vi sette den hen da? Den der er så gammel at den er 13. Men det var det som var cat før, ikke da? Jeg vet ikke. Vi får se. Vi må nesten sjekke ut begge to, tror jeg. Jeg tror vi skal sette jukeboksen opp her, ved siden av senga. En sånn nattradio, holdt på å si. Vi ser hva den første er. Oh, wow. Ja, det er cat, ikke da? Det er en sånn gammel den, tror jeg. Jeg tror i hvert fall det. Det er jo ikke så dum. Hæ. Jaja. Da har vi i hvert fall testet ut det. Jeg kunne høre mer på dem senere. Jeg vil ikke ha den musikken der i bakgrunnen nå. Jeg er litt plagsom i lengden. Wood. Ja, vi trenger faktisk litt av det også. Når jeg tenker meg om, kan jeg bare gjøre sånn, tror jeg. Og så... sånn. Og så sånn, tror jeg. Sånn, ja. Ja, det blir en god del fences der her. Så. Der, 2 stacks. Og så skal vi gjøre sånn. Ja, vi kjører den over sånn som det der. Ok. Så kan vi lage oss et par sticks til, tror jeg. Og så gjør sånn. Trenger et par fence gates også til dette her. Men ja, skal vi inn og hente oss stone breaks, og så skal vi begynne å måle opp, tror jeg, rett og slett. Vi trenger ikke så veldig mange vanlige stone breaks, egentlig. Det er trappene vi er ute etter. Skulle klart så jeg kan lage meg en stack eller to med trappa her, rett og slett. Sånn. Og så kan vi fjerne, ja. Jeg har parret litt dyr og slakta. Jeg har faktisk en hel stack til med steak også. Det kyrene er helt forferdelig. Den dropper evige mengder med steak, rett og slett. Ikke så mye leather.
Det forresten, når jeg snakker om leder, jeg har tatt av litt sugarcane og leder her. Jeg tenkte jeg skulle lage noen bøker, for jeg har funnet det at å enchante med, ah, det er sånn du gjør dem til papir, ja. Smart du, Torsten. Sånn. For jeg har funnet det at å enchante med diamondsene mine i lengden, det tror jeg kan bli veldig kostbart, egentlig. Så jeg har tenkt å prøve å enchante i bok nå. Jeg har 30 leveler. Jeg har spart dem nå, da, så jeg skulle få gjort det på opptak. Så får vi se. Det var enda en etasje opp, det, ja. Ok. I bok. Level 30. Så får vi se. Hva får vi på den? Oop. Efficiency 4. Ja, det er ikke dumt. Det er slettes ikke dumt. Den kan jeg vel faktisk hive på den Diamond pickaxen jeg har allerede, tror jeg, og kombinere for å få det opp. Altså, ikke den der, men hvis jeg hiver det på den, så kan jeg vel få efficiency 5, tror jeg. Jeg må gjøre det i en anvil i tilfelle. Jeg må bare sjekke ut det nå. Anvil, det er 3 jern, og så er det 4 blokker, er det ikke det da? Sånn som det er der. Nei, det er motsatt. Ikke det? Ja, det er motsatt, kanskje. Sånn. Ok, greit. Er det sånn som det er der, da? Det er det, vet du. Anvil. Må ha det, jo. Jeg må ha det uansett, så det er ikke så farlig å lage til den. Den skal tilbake til det. Ok, hvor skal vi ha den stå? Den må nesten stå opp, den, ja. Ved siden av enchanting table. Det er der jeg kommer til å bruke det oftest, tipper jeg, når jeg er hatt med her. Vi kan sette... Hvor skal vi sette den, da? Kunne jo satt den der, men jeg har lyst til å ha litt flere. Jeg har lyst til å ha 3 bokhyller til, bare for å få en sånn fin form på det her. Jeg tror ikke jeg trenger det jo ikke, for jeg får jo level 30 her, nå er jeg ikke sikker på om jeg trenger den der en gang, men ja. Jeg vil ha dem stående sånn, så hvis vi setter den der, så kan vi ha en på andre siden også, i tilfelle den går tom. Nå vil vi se. Efficiency 4 og den. Så får du efficiency 5, ja. Å, det koster bare 6 leveler. Wow! Ok, men det er kult. Da har vi bøker begynt å ordne til. Det liker jeg godt. Da kan vi begynne å kombinere det. Skal vi legge den der, da. Bøker, da kan vi legge pickaxen over ditt, da. Så har vi det adskilt her. Så skulle jeg gjøre dem tilbake til blokk. Hva var det planen? Sånn. Sånn. Boom. Ok, vi legger resten av bøkene og sånt der også, da. Så skal vi bort her og begynne å måle opp. Ok, vil ha 1, 2, 3, 4, 5. Blokka, ut fra den, kanskje. Ja, jeg tror det er 5 blokka ut fra den jeg vil ha. Så det blir da den cobblestone-kanten her. Greit, da vet vi hvor vi skal begynne. Vi må bare telle litt i rand her nå. Hva har vi fint da? Vi kan måle opp med planks. De er greie å bruke. Den farmen her blir jeg jo flyttet uansett, så det er ikke så farlig hvor det havner i forhold til den. Det er vel egentlig verre hvordan det havner i forhold til huset, da. Så hvis vi går ut ifra at der er begynnelsen, eller ja, sånn, så skal vi ha 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, der er 4, 5, blir det natt igjen nå? Oh, wow. Jeg synes det blir natt veldig fort, da. Inn og søv. Jeg vil ikke ha creepers etter meg når jeg driver og bygger, rett og slett. Hva er det så her? Tar seg tid det der å søve, altså. Skal lage en montage av det. Torstein i senga, holdt på å si. Det, ja. 1, 2, 3, 4, 5. Da har vi 15. Fire. Ok, jeg skulle ha 24 her nå. 5, 10, 15, 20, 21, 22, 23, 24. Ok. Hvor vil vi ha midten og sånt her nå, da? Vi skal ha 37 på bredden, har jeg regnet ut. Tutututututu.
Bare se hvor vi vil ha det ene hjørnet her nå. Den veien så har jeg masse plass, mens den veien her har jeg ikke fullt så mye plass. Så om vi... Ja, vi kan jo egentlig bare begynne... Tja... Hvis vi begynner... Ja, hvis vi tar 10 fra den delen der nå da. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sånn. Blir rett det der nå? Blir det ikke det da? 5. Ja, det blir det. Hvis den her nå er hjørnet, holdt på å si. Så blir det der rett. Da er vi på 10. 1, 2, 3, 4, 5. 5 på det der, så jeg ser bedre her. 5. 5. Da er vi oppe i 25, ja. Vi skal på 37. Da er vi på 30. Og der er 37. Ok. Det blir ikke så dumt. Det var ikke så mye å greve ut foran her nå. Så det er jo en fordel. Ok. Nå må jeg ta ned litt av det som ligger i veien her. Nå må jeg senke det her opp, så jeg får lagt det ut sånn som jeg vil ha det. Hvor høyt er det opp til huset her nå? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok, ja, nei, men da har vi god kontroll, tror jeg. Da tror jeg vi har veldig god kontroll. Da legger vi veien nedi foran. Hvis jeg har tenkt rett. Det er ikke sikkert jeg har. Ok, da skal vi begynne med smooth sandstone i hjørnet her. Og den skal opp et stykke. Jeg skal ikke legge den opp enda. Sånn, og så skal vi ha cobblestone stairs, ja. Ja, det blir jo vakkert. Vi skal ha stone brick stairs på siden, sånn. Her skulle vi faktisk ha en annen type blokk. Den skal opp og hente med en gang, så dere får se litt mer av designet, holdt på å si. Må jeg passe på å snakke litt høyere også når jeg bygger, for jeg... Jeg vet jeg er forferdelig dårlig på det. Ta med oss, ja, vi trenger faktisk 5 stykker. 5 blokker med lapis, og wow. Det går med mye av den da, tydeligvis. Jeg tenkte jeg skulle få brukt det til noe, så da la jeg det bare inn i designet her, holdt på å si. Den skal der, og så skal vi ha... Ikke crafting table opp på toppen der nå, men det skal vi bruke. Vi skal ha også kiste på toppen der. Sånn. Og så skal vi ha mer sandstone. Det er litt avansert. Holdt på creative når jeg bygde dette her på første gang, holdt på å si. Det er sånn jeg liker å jobbe, holdt på å si. Altså at jeg bygger ting i creative, og så... Bygge det i survival senere da, holdt på å si, når jeg vet hvordan det skal se ut. Det er litt lettere for meg å i hvert fall gjøre det på opptak, når jeg vet litt mer hva jeg skal gjøre. Hvis ikke så blir det bare at jeg går sånn, skal jeg gjøre det sånn, så dere ikke hører noe av det jeg sier. Jeg er ikke med på det jeg gjør da, holdt på å si. Det er jo kanskje en fordel at dere gjør det. Oppå toppen her, så skal jeg sette... melon tårnet mitt, tenkte jeg. Enten melon eller pumpkin da. Det blir tilsvarende på motsatt hjørne. Og imellom her så skal jeg ha hvete. Og vi skal se hvor langt bort må vi da. Vi skal... Det blir vel der. Blir det ikke det da? Sånn. 2. 1. Ups, 2. Må bare kontrollere nå at det er målt opp riktig her. Det kan se ut som jeg har bomma med 1 her nå. Det skal være 2 imellom der, og så skal det være 1 der. Så 2 imellom hver sånn. 1, 2, 2, og 1, 2, 1, 1, 1. Ok, tror jeg har telt litt feil her kanskje, eller målt feil. Nå har jeg målt opp her. Vi får se. Hvis det blir feil, så blir det feil. Da må jeg rive ned litt og bygge det opp igjen. Men det tåles. Det tåles, absolutt.
Ja, forresten, grunnen til at jeg satt den trappa her sånn som jeg gjorde, det er for å få... Hvorfor satt den opp ned den veien, egentlig? Det var jo egentlig bare dumt, tror jeg. Jeg burde vel satt den rett veien sånn. Grunnen til at jeg gjør det, er at jeg får en hel blokk over, men jeg kan fortsatt gå inn og ut av kista. Det er litt skrillig. Jeg tror kanskje jeg snakket om det før jeg er nede i kjelleren, at jeg laget opp ned trappa og sånt. Men det funker uansett hvilken retning du har vei du setter trappa, så vil du alltid kunne åpne kista under trapp og half-slabs også. Så det er litt tøft. Jeg tror ikke du kan gjøre det hvis du setter to half-slabs oppover hverandre, så tror jeg ikke du får åpne kista. Det har ikke jeg testet ennå. Det gir ikke mening for meg at det skulle funke, men det kan jo hende. Alt kan skje, for å si det sånn. Hva mer var det jeg skulle nå da? Jeg skulle ha en ny lappisblokk der, tror jeg. Jeg håper ikke jeg tenker helt feil her nå. Jeg kan ikke ha tenkt helt feil her nå, også, for det... Nå har jeg målt det opp på forhånd. Så det må bli sånn. Der og der. Og så skal vi ha den siste her bortpå. Nå kan det være dere skjønner litt mer av... Oi. Jeg må spise faktisk, ja. Derfor har jeg ikke fått til å springe. Hvis dere ser for dere nå at jeg har et høyt tårn der nå, med pistons og litt redstone og sånt oppi, der det vokser melona, så trykker jeg på en knapp som skal stå på den lappisblokka her, som da høster den farmen for meg, holdt på å si. Den er automatisk, eller ja, nesten automatisk. Jeg trenger ikke å plante ut på nytt igjen. Her bakover så skal jeg ha vete, her bakover så skal jeg ha gullerøtter, og bakover her så skal jeg ha potet. På den, altså med samme layout som den gården her nå, holdt på å si. Så den gården her blir jeg å ta vekk igjen og fjerne, og heller ha den på den siden her, holdt på å si. Det er planen. Og så skal jeg ha det andre tårnet her da, om det blir pumpkins eller melons her og der, holdt på å si, det egentlig spiller en liten rolle. Det går på personlig preferanse, tror jeg. Hva er like best, rett og slett? Lurer på hvorfor jeg satt den der, altså. Jeg må nesten telle over igjen her nå. 1, 2, 3, 4, 5. Nå er det 37. Og der er jeg rotet med et eller annet når jeg har målt opp her. Tydeligvis. Men det er ikke så dumt. Det ble i hvert fall rett. Hvis jeg har telt rett nå da. Det får vi se. Og da skal vi bygge det her litt oppover. Skal vel ha det 6 høyt. Tror jeg. Oi, du skal ikke der. Jeg har fortsatt litt over en stack igjen, ja, det er fint. Da skal vi opp 3 blokker til. Sånn, og så skal vi bortover den veien med det, hvis jeg husker rett. Jep. Sånn. Det blir stort bygg det her da. Kjent å ta opp masse plass. Men det er såpass viktig å få farmsene og sånt på plass at det... Det er verdt det. Det er verdt bryet, rett og slett, synes jeg. Jeg vet ikke hva dere synes om det. Det jeg holder på med nå er litt overkill, eller ikke. Men det er i hvert fall noe jeg liker å gjøre, da. Å bygge ting litt stort og litt fancy, holdt på å si, i forhold til å bare gjøre akkurat det som er nødvendig for å få det til. Sånn. Og det hadde vært fint om jeg hadde nok sandstone nå til å gjøre ferdig fasaden her. Det hadde vært litt stilig. Da hadde det vært mulig å vise frem. Å ja da, har faktisk mer enn nok. Ja, mer enn nok og mer enn nok. Det får noe dere avgjør om jeg hadde mer enn nok eller ikke der. Jeg hadde ikke så mye igjen. Sånn, og så skal de helt opp dit. Oi, den gjort feil vei. Pass på å plukke opp. Slik, jeg ser det blir natt igjen nå. Må vel nesten gå og søve enda en gang. Så vi slipper at en creeper kommer. Åh, wow. Som jeg skulle plassere ting feil nå da. Sånn.
der og der. Da tror jeg vi skal hive oss inn i senga en snartur til. Sånn. Det var vanskelig å hoppe tydeligvis for meg nå. Opp i senga og søv. Så får vi se her. Jeg har litt lyst til å vise frem hvordan det blir skien ut, rett og slett, da, på fronten her nå, før jeg gir meg. Men det er ikke sikkert jeg rekker det, rett og slett. Der vi skal ha noe kista, hva er det vi skal ha ved? Fire, sånn. Og der, og så skal vi lage oss tre kista til. Det var det vi manglet ned der, tror jeg. Du kan innlite den, den skal der. Så har vi vel ikke noe finstein. Nei, da får vi sette på det til slutt. Det jeg skulle ha finstein til, nå forresten, det er en knapp på hver av de blokkene her, holdt på å si. For det er måten jeg har lagd det her på, det at det går redstone fra de knappene bak til på de treene i midten her, da, altså på veten, gullerøtteren og poteteren, så skal det gå en redstone-linje, bare helt enkel redstone-linje med noen repeaters på for å få den helt fram. Altså helt fram, det blir jo helt bak da, egentlig, i forhold til hvordan det her blir lagt ut. Bak til dispenseren som jeg skal være bak her. Så når jeg da trykker på den knappen, så setter de dispenseren ut vannet som er i bøtta ned. Dem, og så tilsvarende når jeg er ferdig med høsting farmen, holdt på å si, da, så trykker jeg en gang til, og så stenger de av vann igjen, holdt på å si. Mens på de andre toene, så får dere nesten bare følge med og se når jeg skal bygge de tårnene der. Jeg må jo finne både melon og pumpkins før jeg kan vise frem de tårnene som jeg har bygd dem flere ganger. Jeg husker ikke navnet på han som laget dem. Tror det er noe å si. Det er sånn forferdelig vanskelig, noen som begynner med X. Men han har veldig mye geniale sånne ting som han har laget, mange stilige farms og sånt. Så jeg liker å bygge, om ikke akkurat direkte kopier av dem, men det er ofte jeg bruker, holdt på å si, ting han har funnet ut og metoder han bruker da, i noe av det jeg kommer til å bygge, for å si det sånn. Så jeg føler liksom, jeg må si fra om det på forhånd, så folk ikke tror at jeg er, holdt på å si at jeg stjæler det fra han på en måte. Jeg liker å gi litt kredit til dem som inspirerer meg. Sånn. Hva mer da? Vi skal ha, de skal være andre veien, hvis jeg husker rett. Sånn. Da er vi snart ferdig med fasaden, folkens. Det er ikke verst. Og inn med dem der. Det er litt stilig effekt du får når du bruker trappa på den måten her, til å lage veggene. Du får litt sånn 3D-effekt, litt dybde i veggene dine når du gjør det. Det er noe jeg prøver å gjøre ofte når jeg bygger ting i Minecraft, det er å skape den 3D-effekten der i vegga. Hva jeg bruker for å gjøre det, om jeg bruker en hel blokk innover for å fikse det, også at jeg gjør noe sånt som det er. Gjør noe sånt som det der da, holdt på å si at jeg har, ups, ikke den, men at jeg gjør noe sånt da, sant, og har bare stonebricks på innsida sånn. Nå trenger det jo ikke være trappa da, det kan jo være vanlige stonebricks, men ja, det gjør noe sånt for eksempel, eller at jeg gjør sånn. Det er veldig mye du kan gjøre for å skape litt mer dybde og gjøre bygget litt mer interessant da, enn bare en helt flat vegg. Jeg liker ikke helt andre etasjen på bygget mitt, for eksempel, når det er sånn, det er veldig flat vegg, selv om det er litt kontrast og sånt der, så er det ikke sånn, det blir ikke like mye 3D. Taket redder det egentlig veldig mye der, fordi det henger utover. Hadde taket gått i flukt med veggen der nå, så hadde bygget der sett forferdelig stygt ut, i mine øyne, ja. Jeg hadde i hvert fall ikke vært fornøyd med det selv. Da skulle vi komme oss på topp. Faktisk, er det noen enkel måte vi kan gjøre det på? Dirt. Dirt er en enkel måte å komme seg opp på toppen av ting på. Sånn, og en til der også. Så skal vi legge på det her. Jeg skal ikke ha det her på hele plassen. Jeg skal kun ha det foran tårnene til melonene og pumpkinsene. Rett og slett, jeg vet ikke helt hvorfor jeg har lagt det til, det er bare for å få litt pynt på toppen. Det har ikke noe praktisk funksjon egentlig. Å bruke det her som gjære, for mobsen kan jo egentlig bare hoppe over den gjæren her liksom.
Men det er jo på toppen av en vegg uansett, så det er ikke noe... De vil ikke kunne komme seg over der uansett da. Så vi får se her hvordan det her har vært skjene ut. Om jeg har gjort det rett, eller ikke. Yes da. Blir bra det der. Nå kommer det ikke til å synes noe mye av de farmsene der da, fra neppa her, men det kommer til å stå to tårn. Jeg vet ikke hvor høye jeg skal lage dem. Jeg tror jeg skal ha 10 lag i utgangspunktet, så det vil si 20 blokker oppover da. Så den blir vel å stoppe der en plass, på begge sidene sånn. Så hvis dere ser for dere det i sandstone og med et eller annet, jeg tror kanskje jeg skal bruke colored clay, eller stained clay, er det hva det heter, for å signalisere at det er enten pumpkins eller melons, da bruk oransje på pumpkins og grønt på melons, hold på å si. Hvis jeg finner noe farge jeg blir fornøyd med. Hvis ikke så bruker jeg bare pumpkins og melons til å bygge selve farmen, eller til å signalisere det da. Men ja, da, det er planen min, holdt på å si. Jeg skal kanskje se hvor mye jeg får gjort da, med å legge ut de farmsene bak her og sånt. For den, dere har jo sett at jeg har bygd den gjerne her, dere vet hvordan det her fungerer. Så jeg tenkte jeg skulle bygge ferdig det. Kanskje ikke bygge ferdig, holdt på å si, mekanismen rundt oppsamlingen foran kistene her og sånt. Sånn at dere kan få være med og se hvordan jeg bygger det. Men i hvert fall ha mye av farmen bak her på plass da, rett og slett, sånn at dere slipper å glo på at jeg legger ut dørt. Det er ikke det morsomste i verden. Yes, men der tror jeg vi skal stoppe episoden. Holdt på litt over tida igjen. Det har blitt to lange episoder i den sessionen her, hvis dere håper dere setter pris på det. Prøv å holde dem litt kortere da, så dere skal rekke å se det. Men det får bare være. Så får dere legge igjen en like, subscribe og gjerne slenge inn kommentarer. Jeg elsker å lese kommentarene deres. Det er masse gode tips der. For eksempel at jeg kan mine lapis med en stone pickaxe. Det var ikke jeg klar over, eller hadde glemt i hvert fall. Siden forrige gang jeg ble påmynt det. Så kommentarene er absolutt hjelpsom. Da får jeg ideer til å bygge ting. Jeg får ideer til hva jeg skal gjøre, og så videre og så videre. Så det definitivt noe jeg håper dere fortsetter med, å legge igjen ideene og sånt. Så får vi se da, om jeg former meg noen kommentarer til neste episode, så snakkes vi da. Ha det bra! Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.